Well, we're by the south with a view of the lake. Braised some chickens and killed the snakes. Dream of getting a goat named Hunter and a big Begynner å hjelpe på da, og få inn vin. Fått det inn i her da, vet du. Ja da. Så dette blir bra, vet du. Ja. Et lass til nå, så tenker jeg vi har gjort. Et lass til. We went out above the palace with a view of the lake around fjord. We raised some chickens and killed the snakes. Dreaming of getting a goat named Hunter and a pig called Dinner. Homestead by Ransfjord, wild and free. A couple of country dudes prepping quietly. Hunting and growing our food, chopping our wood. Kissing our redneck girl like a man should. We got jars of pickles and homemade wine. Shooting at cans while the clothesline. Klargjør i denne sånn klar til når vi skal hente teakhagebordet før barbecue båtkveld. Ja, han har et langbord, Karsten. Chopping our wood and kissing our redneck girl like a man should. That very little goat and no boots. Gresskar, pumpkin. Det er en sånn svetteslange som vi har lagt her da. Kompost. Finish kompost. Ferdig kompost. Kompost fra i år. Her ble det litt mer materialer av den haugen som jeg hadde lagt unna til ved. Der vet du. Det er litt mer ved igjen her også. Her ble det avkapp, en kubikk med ved fra de avkappene. Ok, begynner å nærme seg. Klart for barbecue og countrykveld her i Kvammelia. Ja, da er vi på en lokal badeplass som heter Sæn. Her er det flott, så dere. Her en stolt bidragsyter for det, Sparebankstiftelsen, DNB. Den har sponset her. På badeplass. Fine benker og nå skal vi ta en god tur nedover stranda, så skal du få se strand si. Ja, oi, dæven, det var jeg. Det var så veldig.
Ja. Ringlia Bjørnerud. Velforening. Ja, dette blir et bidrag fra meg da. Fra badeplassen i nærheten der jeg bor. Takk vi over til Panorama-utsikten. Ja, nei, men da tenker jeg vi sier det bra, ja. Så da tenker vi sier over og ut fra Jegertunet. Så det flott. Flott gjort. Ja, da det ut og vanne litt planter da. Det jo en av de vanlige gjøremålene her på bruket. Vi har ordnet her, for vi har hageslangen, den på koblet til sånn svetteslange opp ved planter på åkeren våres. Så da passer vi på når sola har gått ned og vanner litt planter inn i det lille drivhuset vi har da. Her har vi legevendelrot. Skal vi snart plante ut. Her har vi chili jalapeno. Her har vi noen par tomatplanter. Og så har vi da en medisinplante fra Amazonasjungelen. Det medisinsk tobakksplante egentlig, som kan brukes til veldig mye forskjellig. Det fantastisk masse medisinsk, og all medisinsk legevitenskap i Amazonasjungelen sentrert egentlig rundt denne planten. Jeg kan godt gå inn på det en gang. Det en broder av meg i Herren da, som jeg fikk disse som små planter.
Nå ser vi at nå må jeg nok plante dem ut i noe større, så nå kommer de ut på åkeren snart. Snart er det for liten plass inni disse krukkene her. Tanken er jo at vi skal bygge et ganske stort drivhus her. Jeg har jo hentet både vinduer klart og dør klart og materialer klart egentlig. Og så er det sånn da, at når vi begynner å passere et halvt århundre, så må vi ta det litt etter helsa. Og det er alltid mye å gjøre her på denne lille homesteden vår. Ja, det er trapperødding. Da har jeg kalt inn rå muskelkraft fra pingla på vestsida som ikke har avreven alle skulderleddbånd. Her er det, kom igjen nå, skal vi se. Batteriløft! Kom igjen, du klarer det! Ikke gi deg! Ja! Det som blir spennende nå, vi er jo tross alt jegere pingler, så tenk hvis armen ramler av nå. Det blir jo skikkelig god YouTube-video hvis armen bare hadde dettet ned og hengt fast i batteriet. Det hadde gått viralt. Vi ser her, nå må man bruke den ene hånda på å åpne ene utestøra. Oi! Dette er jo bra. Ja, bare sett på kort. Der kommer han. Jegerpingle i sin naturlige habitat. Vi tuller ikke rødding heller her, nei. Bare. Ja, da er begge jegerpinglene på plass, og prøver å ordne litt til country og barbecue kveld med bålbrenning. Ja, her ser vi. Jeg tenkte vi kan bare hvis du legger den bare sånn, og så kan vi ta oss og her, vet du. Kan vi ta oss og legge den kanskje bare litt inni her. Her er det pallekarmer til dyrkekasser etter hvert. Der ja, der er ene datteren på vei med kompost. Til jordproduksjon her i Kvammelia. Hvor skal den kastes? Der. Feil vei. Ser vi jeg peker den. Hvis du ser fingeren min. Rakel. Rakel, se fingeren min. Der det er servering. Der. Hvordan? Der. Hvilken? Det er den med grå pallekarm på toppen. Åja, den ja. Der er kompost. Det er bra. Ja. Her er kompost jordproduksjon.
Hva sier du om det? Dette går ikke bra, vet du. Går bra aldri hver dag. Det er farlig, det. Ja, så fikk vi alg. 0 kroner. Tikk hagebål. En kamerat som antageligvis kommer på grilling, han også. Ble det litt mer sitteplasser. Der er bålpanna til Terje Jegerpingle på plass. Her skal vi fyre opp lille bålplass og litt grilling og litt større bål der da. Ja, vi leker ikke bål og grillkveld heller. Nei. Vi kommer til å filme litt. Her leker vi ikke vinkelsliper. Vi har profesjonelle briller. Her tok det fyr. Vi ser, det styr nede her på Røstfold. Han var ikke ta på. Hæ? Nei. Ja, det tok fyr fra vinkelslipperen på litt rester jeg hadde nede der. Ja, ja, ja. Der ligger en planke til på siden der. Den kan du bare putte opp i. La den bare brenne opp. Ja. Se om jeg har noe i bilen til å løfte tatt her, eller noe så farlig. Kan det ligge sånn? Ja, ellers så jeg har vel... Ja, det kan være kjekt, vet du. Som det brant her, jeg tror ikke. Er det så mye her? Å ja, nå la jeg disse. Det blir mer riktig høyde, da. Ja, nå kan jeg ta meg en kaffekopp og sitter slående med deg. Går det bra, eller? Ja. Ja, du kan si hvis man er på en tur da, hvor man har tenkt å også ligge i telt, og så blir det regnevær, da kan den smelle bare inn i den, ikke sant? For det blir mye mer komfortabelt det å kunne ha en madrass der enn å ligge i bilsettet. Hvis du torker først, så kan jeg sette meg bare foran i sova. Ja, ja, ja. Det er jo 3 setter foran nå, vet du. Her er sånn. Ja, vet du. Ja, du synes det er lure du også, så lånt oss sånn når du kjøper den og kjøper en elbil til 300 000. Eller om du har garanti. Ja, det vil jeg si. Det vil jeg jo si. Det hadde nok vært mye mer praktisk bil, dette. Jeg mener, skulle man hatt en elbil, så måtte det vært som en tilleggsbil og billigst mulig kun til noe småkjøring, liksom. Ja. Ikke for å ha en statusbil, liksom, som ser, som er svina dyr og er... Bare jo ATB, tenker sånn. Det er jo ikke noe Altså, når du ser bort på Grønvoll på Brumunddal, står hundrevis av elbiler til 600 000 og 800 000 som er 4 år gamle, 5 år gamle. Det ser ut som liksom de luksusbilene er vraka. De er ikke rå, de er ikke verdt å reparere, liksom. Så finnes det selvfølgelig noen sånne, du har blant annet Nissan Leaf som er kjent for å være ganske sånn til elbil å være driftssikker, og det finnes jo en del, men det er liksom
Og det er jo enorm verditapp da. Hvis du kjøper kjøper en ny elbil liksom, det er... Ja, for du har jo gratis den der da, i forhold. Ja. Ja, og så er det jo de utgiftene når du skal reparere en elbil, ikke sant? Det er... Sånn at du ikke har garanti på bilen da, hvis den er helt ny, for da har du jo veldig mye garanti du kan ha. Ja, du kan jo... Men de betaler jo ofte for det da, men det er selvfølgelig når den er ny. Men jeg ser jo Stian som har liksom hatt alt mulig av forsikring og garantier, så det har jo liksom vært i månedsvis ute og ventet på bilen liksom. Det var det 2006-modell du hadde da? 2001. 2001 ja? Ja, 2001. Ja, det er 2001 det. Ja, nå har vi tatt opp dette også. Ja, det blir en samtale her om elbiler kontra ekte biler. Du er gammelt og bra. Ja. Et bil som du kan bestemme selv, og du vil svinge igjen. Ja, jeg synes det er en grei ting å vite at jeg har en bil som ikke fabrikken eller norske myndigheter kan gå inn på dataen og skru av. Jeg nekter meg å kjøre også. Absolutt. Og ikke kan de overkjøre deg, eller? Gull verdt. Da ble det et lite bål allerede nå. Benjamin da, 15 minutter iskaldt. Ja, iskald dusj i 15 minutter. Han driver og terper på dette. 44. Ja, men det er bra det. Hei. Nå har vi et vannproblem. Vi har drivet godt tom i krana og vet ikke om det er noe med trykktanken fordi slangen hadde kommet over vannet, eller hva det er. Jeg har med her, jeg skal kutte noen stubber og sånn for å rydde vei opp dit, så da tar jeg nok en liten filming, i hvert fall opp ved brønn. Ja, da har jeg kommet opp til brønnen vår. Jeg har en brønn mye nærmere huset vårt også, men den er... Ser der. Kjører ned der. Der er huset vårt. Så har vi her da. Skal vi se. Da har jeg hatt med en hodelykt. Det er bare for å kunne se klarere ned her. Se da. Her er brenn. Litt rusk og rask er vi kommet til. Vannet er tatt bak prøvere, og det er tindrende rent og kan drikkes helt uten filter. Men vi har filter i tillegg. Jeg vet ikke om det ser så godt, men det er 2 inntak her, både oss og naboen. Der, da får vi se. Det kan hende vi må ha rørleggeren. Fordi det har kommet så luft i systemet, så kan denne trykktanken vår ikke er kraftig nok. Ja, da tenkte jeg kanskje dere skal være med på en kjøretur ned igjen da. Driver og ser meg om etter en ATV nå, for nå bruker jeg jo hagetraktoren. Så det går litt fortere og litt høyere klaring under med en ATV. Da skal vi.
Nå får vi se om det gir normalt vann. Hvis ikke så må vi nok ha rørleggeren kanskje for å dra inn vann i systemet. Ha det så lenge! Ja, velkommen til Villmark og konspirasjonspodden. Du tror det ikke før det smeller.